ordfører Fabian Stang, du har den beste utsikten til Mela-festivalen. Hvor viktig er det at Mela-festivalen finner sted nettopp her? Mela-festivalen, eller Mela, har gjort en kjempejobb for å belyse det berikende mangfold nå gjennom 10 år. Så har de siste dagers tragedie vist oss at vi fortsatt har en stor jobb å gjøre. Så jeg er veldig glad for at det ble litt Mela i år også. Jeg synes det er en fin kombinasjon å lave litt, men i respekt for de som er rammet, dropper resten. Så jeg gleder meg allerede til neste år med full Mela-festival. Mm. Mela er jo på en måte i seg selv en manifestering av mangfoldet. Hvordan ser du på det i forhold til at nå har vi jo stått samlet på denne plassen flere ganger, ikke bare på Mela, men hvor viktig blir det for fremtiden å stå sammen nettopp her? Rådhusplassen blir jo et viktigere og viktigere symbol i forhold til den kampen vi kjemper for å respektere hverandre som enkeltindivider, helt uavhengig om vi er gule eller brune eller muslimer eller kristne eller hva det skulle være. Vi skal se det enkelte mennesket. Jeg tror denne plassen med Mela og med det rosetoget vi hadde vil bli et symbol på at i Norge så er vi likeverdige alle sammen, og vi skal klare å lage et godt samfunn i fellesskap. Hvor viktig blir Mela for fremtiden? Ja, det blir viktigere og viktigere inntil vi har klart å få inn i huet på alle som bor i dette landet, at vi klarer dette utmerket sammen, og at mennesker er forskjellige, og det er flott. Du er jo ordfører for Oslo, som er en mangfoldig by. Det er ordføreren til alle. Hva er ditt budskap til alle som kommer på Mela-festivalen? Det er å se hverandre, være til stede for hverandre, vise omsorg og kjærlighet. Det er jo den gode tingen med denne forferdelige tragedien, at vi har tatt frem det beste i oss og stilt av. Folk har klemt på hverandre enda de aldri har møtt hverandre før, har vist det flotte fellesskap som vi mennesker kan vise. Og det håper jeg vi tar med oss langt inn i fremtiden, og Mela-festivalen blir en veldig viktig faktor i sommer. Da håper jeg vi ses på Mela. Da ses vi. Det gjør vi.